De ytterliggående partiene fikk ikke så stor oppslutning, som spådd, sier Sveinung Rotevatn, som fortsatt svermer for norsk EU-medlemskap. Det til tross for at norske folk har sagt nei 2 ganger. Er vi medlem, så kan vi nemlig som medlemsland legge ned veto for demokratiet. Hvis en er bekymret for at EU skulle gå til en eller annen veldig negativ retning, så må jo i alle fall Norge bli med i EU, for da har vi jo rett til å stoppe det, fordi alle land har vetorett. I dag har jo Norge ingenting vi skulle sagt i så måte, sier han til Nasjonen. Ikke bare gir norsk medlemskap vetorett, men da kan jo Rotevatns meninger endelig bli hørt internasjonalt. For det er jo urettferdig at hans sterke synspunkter graves ned av folkeviljen. EU er en politisk arena, og der bør en delta hvis en har et synspunkt på europeisk politikk. Jeg har sterke synspunkter på både miljøpolitikk og Ukraina-politikk og innvandring og andre spørsmål. Da synes jeg det er litt rart at jeg ikke er representert, og at mitt syn ikke er representert, sier han videre. Og så tror han fortsatt at støtten til Ukraina og grønn omstilling er saker som vil ligge fast i EU. Men grønn omstilling, Kent Andersen, velkommen inn i studio. Jo. Takk for det. Du, Sveinung Rotevatn er redd for at det ikke blir hørt, han, fordi han har så sterke synspunkter og sånne ting. Nei, han blir jo knapt hørt. Han er jo i avisen akkurat når det passer han, så han har fri pass til alle mediekanaler. Så jeg lurer på hva syns vanlige folk om hvor godt de blir hørt. Men var det ikke nettopp det som skjedde i EU nå da? At man viser at man har en motstandsvilje mot dette grønne diktaturet, og at man ønsker en endring? Ja, og altså for første gang på 5 år så har jo da folk som bor i EU fått si at hvilken retning vi egentlig skal dra dette. Og du vet, valg hvert 5. år, det er alt for sjelden i en verden som går stadig fortere, fordi noen vil ha forandring veldig fort. Sånn at mye har forandret seg, og dette var jo et ganske stort smell for det sittende establishment i EU. Men det Rotevatn sier er jo egentlig bare tøv, fordi Norge blir hørt i EU, vi er EØS-medlem. Det betyr at vi blir hørt, vi blir snakket om, men om vi blir medlem eller ikke, det spiller overhodet ikke noen rolle, fordi vi er en liten bystat omtrent i EU. Så om vi hadde vært medlem, så hadde vi ikke hatt noe påvirkningskraft, og vi hadde ikke, som selvstendig nasjon, så har vi selvfølgelig rett til å si nei. Vi har selvfølgelig rett til å veto mot EU. Det er jo det Rotevatn ikke tenker over, er at Norge er en fri, selvstendig kongerike, og EØS-avtalen, den kan når som helst sies opp. Altså, hva skal EU gjøre med det? Skal de invadere oss, eller skal de piske oss? Hva skal de gjøre for noe? Sånn at denne EU-eliten, den tror at EU eier Norge, og de tror at Norge som selvstendig nasjon ikke har noen mulighet til å si nei til EU. Selvfølgelig har vi det, det er bare å si nei da. Og hvis EU har noe imot det, så kan vi skru igjen gasskran, og så kan vi se hvordan de liker det. Det hadde vært en metode. Det var akkurat det jeg ville frem til, fordi for det første så er Norge en EU-koloni allerede, og for det andre så har vi det sterkeste kortet på hånda vår, men norske politikere tar ikke det i bruk. Vi er gassleverandør. Uten oss så kreperer EU, og allikevel så skal vi legge oss hodeflate og slikke sko, og jeg vet ikke hva annet i EU, fordi at våre politikere ønsker seg noen fancy stillingstitler. Ja, det er det det ser til å være. Norge står med lua i hånda, og det er klart når EØS-avtalen ble inngått, så hadde jo Sveits akkurat samme prosedyre, og de har jo selvfølgelig tatt en helt annen posisjon overfor EU. De står utenfor EU, men de er en selvstendig nasjon som gjør som de vil. Så denne slavekontrakten vi har med EU, det er rett og slett en katastrofe, og alle de EU-politikere, entusiastene og EU-politikerne vi har i Norge, og det er veldig, veldig mange som pussig nok sitter i maktposisjoner, de ønsker ikke å informere mennesker om at det finnes jo masse alternativer. Det er jo ikke sånn at vi må følge EØS-avtalen som den er, det er bare tøv. De lever i en sånn binær verden, hvor enten så må vi ha EØS som det er nå, eller så blir det isolasjon sånn som det er Nord-Korea, det finnes ikke noe mellom. Nei, det er enten eller, og det er jo det de ofte lever av, den propagandaen. Men vi har ytrehøyre og sentrumshøyre men ikke høyre, men ikke ytre venstre, men vi har sentrumsvenstre og venstre. Uansett, mens Rotevatn da roter i EU, så er Jonas Gahr Støre nok en gang bekymret agent. Han sier det åpenbare, altså, at barneran skaper utrygghet for barn, unge og mange foreldre. Han mener at utviklingen er sterkt urovekkende og veldig alvorlig. Veldig alvorlig. Og han sier det er uakseptabelt at barn og unge blir truet til taushet, og legger til at det er en stor oppgave for oss å senke terskelen for å anmelde. Vi trenger at det blir anmeldt for å gjøre noe med det. Og deretter så trekker han da altså gjentatte ganger fram ovenfor nettavisen at det er viktig å gå til årsakene, Kent, til at folk blir kriminelle. Og hva er det Jonas Gahr Støre sier er årsaken? Jo, dårlig integrering, oppvekstvilkår, og at man må ha mer skolearbeid og skoletid og mer penger til familier, ergos og altså stønader. Det er det som må til for å skape mindre kriminalitet. Men svenske tilstander, det har vi altså ikke, mener han. Og han hevder også fortsatt at Norge er et trygt land. Han sier videre poenget er at vi ser en utvikling som nå krever at vi er tidlig ute og stopper den utviklingen. Og Kent, det er vel ikke så lenge siden, Sverige ikke engang hadde svenske tilstander i politikernes øyne. Nei, det er ikke det. Altså, tidlig ute, altså bare det er jo helt latterlig, fordi altså, her driver altså, Støre og snakker om nøyaktig de samme mønstrene og handlingsplanene som man har holdt på med i 30 år. Tidlig ute for 30 år siden. Og det er akkurat det samme som Sverige har holdt på med, og det virker ikke. Og det er klart at vår kjære statsminister, han er jo veldig flink til å ta ting på alvor, og han følger med. Ja, han følger med. Men når han leverer løsninger, så blir det alltid akkurat det samme, som bare er resirkulert gang etter gang, og så nekter man å si det som er problemet. Fordi, som man sier at vi har dårlig integrering og dårlig oppvekstvilkår spiller inn. Det er folk som kommer fra den bakgrunnen at de blir kriminelle og ikke er det. Ja, men så sier vi at, ja, men hør nå her, hva med gangsterislam som har ødelagt? Hva med ukultur fra utlandet? Hva med korrupt kultur fra utlandet som Arbeiderpartiet har gått i bresjen for å importere? Hva med alle disse problemene som følger med på lasset med innvandringen? Fordi dette er et innvandringsproblem, det har vel de fleste begynt å innse og begynt å akseptere, selv lærerorganisasjoner. Men de innser ikke hva løsningen er, og derfor driver alle og spiller sånn der liksom-spill, og later som om de samme løsningene som ikke har virket, de skal bare gjøre mer av det, og så kommer det plutselig på magen sånn simsalabim, begynner å virke, og da tenker jeg da særlig på ordet integrering. For integrering, det er egentlig et trylleord, det har jeg jo skrevet flere artikler om. Altså integrering, det fungerer på akkurat samme måte som når noen sier simsalabim. Da skal det skje noe magisk, abrakadabra, og så skal liksom noe skje, men hvis du graver i det, så er det ingen som kan forklare hva integrering er, hva som er sluttresultatet av det. Det er ingen som kan forklare hvilken prosess man skal gjennomføre for å garantere at man blir integrert, hva nå enn det måtte være. Og hvis man ser på hva man ønsker å oppnå her, nemlig med flerkultur, så er det egentlig bare en eufisme for god gammeldags stammekultur er det man prøver å innføre, og det ser man når man ser på resultatene, altså. Men Kent, altså, våre politikere er jo ikke akkurat da rakettforskere, det kan vi jo være enige om, og det kan vi høre nå, fordi nå har vi hatt da problemer med skolen i Oslo, det er større byer i Norge, det er vold, det er dripsran, det bare brer seg, det er mer og mer skyting, det er mer og mer knivstikking, det er fra morgen til kveld, det er når som helst på dagen. Og all denne volden og kriminaliteten, den er de veldig bekymret for. Men etter at den danske serien Den sorte svane kom, så vil regjeringen legge frem 47 nye tiltak mot kriminalitet, og nei, ikke den type kriminalitet som vi trenger tiltak mot, men mot økonomisk kriminalitet. 47 tiltak der altså. Og det er som sagt da på grunn av denne dokumentarfilmen Den sorte svane, og det får til å brenne under føttene på politikerne som allerede har blitt tatt i store mengder juks. Vi husker jo reiseregningene, pendlerboligene, ingen vet hvor de bor, aksjekjøp, søskner i vindkraftselskaper og møbelfabrikker som da selger overprisede hagemøbler til Oslo kommune. Og hvis noen skal drive med økonomisk vinning, så skal det i hvert fall ikke være kriminelle gjenger. De kan jo ikke ha noen konkurranse, denne stortingsmafiaen Kent, for de vil beholde alle pengene selv. Så de kan ikke drive og ha sånn der rivaliserende sorte svanegjengkriminalitet gående i Norge, vet du. Og desto viktigere så er jo da altså symbolpolitikk for Oslo by, som da igjen er en trygg by, hilsen Raimond og hilsen den nye, glemme hva den heter, for han er så uinteressant, og hilsen Jonas Gahr Støre, Norge er et trygt land, selv om du risikerer å miste innholdet i bankkontoen din når du tar deg en tur til byen midt på dagen, lørdags formiddag eller når som helst, så må ikke politiet bære våpen fast, sier da justisminister Emilie Enger Mell, for hun sier da altså følgende, Kent. Om vi gjør det, så er det andre viktige prinsipper vi utfordrer. Politiet i Norge er et av de få igjen i verden, og det er ikke så rart, som ikke er generelt bevæpnet. Det har høy verdi og er et symbol på tillitssamfunnet vårt, sier hun da til NRK. Symbolpolitikk, Kent. Symbolpolitikk. Altså, det er viktigere med denne symbolpolitikken på tillitssamfunnet enn at folk skal bevege seg trygt i byrommet. Ja, altså Erna Solberg og Jonas Gahr Støre er jo helt like her sånn. De pumper ut sånne, hva skal vi si, sånne også mer trylleord. Det er særlig dette med samhold og tillitssamfunn og sånt noe, som om ingenting har skjedd. Ja, det er ingenting som har skjedd. Ingenting har skjedd. Norge er akkurat som det var for 40 år siden. Det er tillitssamfunn. Mellom hvem? Hvor da? Basert på hva? Fra hvor? Altså, man har ikke... både disse problemene og problemene vi snakket om tidligere, det er rett og slett at grunnen til at disse oppstår, det er jo at de som styrer Norge, de nekter å ta inn over seg hva som skaper problemet. Og det som skaper problemet, det er innvandringen og det såkalte trylleordet integrering, som skal løse alle problemene med masseinnvandring. Og sannheten er at det virker ikke. Det er det som er problemet. Og når man driver og lyver for seg selv og driver med selvbedrag, og importerer selvfølgelig annen kultur og andre synspunkter og andre levemåter, ja, så forandrer landet. Altså Sverige, de hadde som basis da at de skulle innføre helt nye kulturer, et helt nytt folk, helt ny måte å leve på, helt ny måte å styre på. Og så trodde de på fullt alvor at de skulle bevare det gode gamle Sverige. Det skulle bli akkurat som før. Så skulle forandre alt, og så skulle det være akkurat som før. Og du vet, når man er så kørka, da er det jo ikke rart at det går gærent. Altså, alle skjønner at hvis du lever i en familie på 4 i en leilighet, og du flytter inn 3 hybelboere fra Kosovo og Albania, så blir dynamikken i familien litt annerledes. Men det skjønner altså ikke politikere. De er ikke i stand til å ta innover seg. De elsker forandring, og de vil gjerne ha forandring fort. På alle andres vegne, ja, men ikke på egne. Men altså at dette kan ha negative konsekvenser. Det er fullstendig uforståelig for dem. Uansett hva de driver med disse samfunnseksperimentene sine, når det kommer til innvandring, eller kommer til digitalisering, eller det kommer til klimapolitikken selvfølgelig, så er det altså kjempestore samfunnsendringer på gang, også innenfor energimarkedet. Og så tenker de ikke engang på at dette her kan kanskje gå gærent. Jeg mener, og du vet, da er det ikke voksne folk som sitter i sjefsstolen, altså. Da er det barn som styrer. Fordi alle voksne mennesker, de driver med risikovurdering. Du går ikke over gata uten å se deg for, fordi det kan gå gærent. Og da kan selvfølgelig noen på fortauet si, nå synes du det er veldig negativ. Tenker du veldig negativt? Du er veldig gammeldags, driver og ser av skulderen. Jeg hørte et så bra ord i dag. Toxic positivity. Toxic positivity, ja. Det er noe i toxic positivity. Ja, men det er faktisk et veldig godt uttrykk, fordi det er denne her overpositiviteten og denne arge motstanden mot enhver risikovurdering eller problemstyring eller konsekvensanalyse og sånt noe. Den rett og slett livsfarlig for samfunnet, for det helt åpenbart at når endringer settes inn, enten det i bedrifter eller i familier eller et helt samfunn, ja, så må man se seg for, man må se ved skulderen og spørre hva det egentlig som kan gå gærent. Og igjen, som jeg har sagt 100 ganger, Klimaplan 2030 på 200 sider fra regjeringen, Solberg-regjeringen, og 0 av sidene inneholder altså risikovurdering. 0! Ikke en eneste side om hva som kan gå gærent, og hvem som skal gå i fengsel når det går gærent, og ikke en eneste side om hva som kan gå gærent økonomisk. Og du vet, da driver man ikke å styre landet. Da bruker man landet som en lekestue. Men Kent, altså du veldig hard mot politikerne, og jeg syntes jo at du skrev et eller annet om en ærlig debatt rundt klimamålene og vindkraft, og da tenkte jeg det at ok, nå skal politikerne slutte å svindle vanlige folk, eller var det sånn at populismen var problemet, og at det snakk om at vi har newspeak her, og at denne ærlige debatten egentlig det stikk motsatte, altså en løgnaktig debatt. Fill me in her. Ja, altså, jeg har skrevet en artikkel som heter «Vindkraftens offentlig-private salgskorps med falsk reklame for vindturbinen». Altså, det var en artikkel i Dagblad den 31. mai, så ber også Åslaug Hagen og Ingvild Kjerkol om en ærlig debatt rundt klimamål og vindkraft som løsning. Og dette kom jo da fra selvfølgelig Åslaug Hagen. Hun jo tidligere toppolitiker for Senterpartiet, og hun leder nå fornybar.no, som interesseorganisasjonen for de som selger vindkraft og solkraft. Og vannkraft til en viss grad, men det nå beside the point. Så Åslaug Hagen, hun salgssjef for vindmøller. Hennes jobb å selge mest mulig vindmøller. Ingvild Kjerkol, hun sitter på Stortinget i energikomiteen. Fikk ikke hun sparken? Jo, hun fikk sparken som minister, så hun ble da belønnet med å sitte i energikomiteen, for det har hun ikke noe greie på. Så Ingvild Kjerkol, hun kommer altså fra Arbeiderpartiet og sitter i energikomiteen. Og hun representerer altså regjeringspartiet som betaler, som kunder for vindkraftselgerne. For uten politikere sier ja, så kan du ikke få solgt noen vindmøller. Og hun representerer da partiet som kjøper vindmøller på havet nå for tiden, og betaler Åslaug Hagens medlemmer offentlige penger for å bygge vindmøller gjennom subsidier. Så Åslaug Hagen, hun står altså ved siden av en vindkraftselger som partiene selv med og subsidierer, og kunde for, og sier at nå må vi kjøpe mer vindmøller. Og at ikke Økokrim og Riksrevisjon reagerer på den sammenblandingen, det altså helt ufattelig. Har vi ikke lover mot dette? Nei, vi har ikke det. Tydeligvis har vi ikke det. Altså, de vil knuse myten om vindkraft, men altså, hvorfor det Kjerkols jobb i energikomiteen? Hennes jobb i energikomiteen, det å se på i hvilken grad vindkraft fungerer i Europa, i Tyskland, hva tysk riksrevisjon har sagt om vindkraften i Tyskland, og hva det koster. Det hennes jobb, å sikre at Norge får god og trygg energitilgang. Ikke kjøpe vindmøller, men hun står altså der stolt sammen med salgssjefen for vindmøller, og sier at dette må vi kjøpe mer av, og det må folk akseptere. Og så har de lagt en liste med 10 punkter som alle skal gå gjennom, som dere må lese i den artiklen. Og jeg så opprørt over dette, fordi dette en offentlig-privat samrøre som ville vært helt forbudt for 20 år siden. Altså, da ville øyeblikkelig alle kontrollinstanser gått inn og sagt «Dette har ikke Kjerkol lov til å gjøre». Vet du hva? Jeg skal komme med en ting her, Kent, fordi jeg jobbet i Forsvaret i noen år, og dette med korrupsjon eller bestikkelser, det skal man ta svært alvorlig, spesielt i offentlige bedrifter. Og det var sånn at vi hadde leverandør, og så var det da det offentlige på den ene siden og leverandøren på den andre. Vi fikk ikke engang lov til å ta imot pizza fra den leverandøren, fordi det er forbudt. Altså, ikke engang overtidsmat fikk vi lov til å la leverandør betale. Så strengt er det å jobbe i det offentlige. Men hvis du sitter på Stortinget, da kan du stå side om side med salgssjefen for det du subsidierer, eller? Ja. Altså, du kan jo tenke deg den sammenblandingen der, sånn at hvis politikere begynner å gå ut til de som selger asfalt og sier at nå må vi kjøpe mer asfalt, altså det er ikke politikernes jobb å selge et produkt. Altså, Åslaug Hagen representerer en multinasjonal industri, tungindustri, med veldig frynsete rykte for både korrupsjon og hvitvasking. Og så hun står der stolt og sier at nå skal vi sannelig selge mer av produktene deres. Og det er ikke hennes jobb. Og at ikke noen kontrollkomiteer eller et eller annet, liksom, selv ikke massemedia, altså selv ikke våre konkurrenter i media, går og sier, vent litt, den sammenblandingen der sånn, hvor en politiker som representerer noen som gir penger til en kommersiell aktør, står ved siden av den kommersielle aktøren og ber samfunnet kjøpe mer av produktet deres. Det er så jeg får gåsehud. Altså, selvfølgelig er dette korrupt. Selvfølgelig. Altså, og selv om det ikke er det, så burde jo selvfølgelig alle medier stille spørsmålet, gjør Ingvild Kjerkol dette gratis? Eller får hun betalt? Hvordan skal samfunnet vite det når Jonas Gahr Støre går ut og forsvarer altså Fosen Vindkraft, som er en privat bedrift av et AS? Og når altså Støre går ut og forsvarer dem overfor Høyesterett? Okay? Statsministeren forsvarer et privat selskap ovenfor en dom fra Høyesterett? Da burde folk stille spørsmålet, gjør han det gratis? Eller har de bilder av han, så han er nødt til å gjøre det? Hva er det som foregår her sånn? Det er helt ufattelig at det kan gå an. Men de spørsmålene stiller ikke pressen, Kent. Det er ikke noe interesse rundt det med å finne ut av hva kommer til bunns i denne vindkraftmafiaen. Og hvis du ser da på forholdene til politikere, altså broren til Siv Jensen, du har også andre folk helt sikkert rundt omkring i byråkratiet som har investert i vindkraft, som driver på en eller annen måte med disse datter og søster og moder og fader og strømmeselskapene. Vi ser jo flere eksempler på, og det har vi også skrevet mye om, at vindkraftnæringen, når vindkraftaktører skal komme inn i kommuner, og så skal de ha gjennom et vindkraftverk i en kommune, en av de tingene de gjerne gjør, det er å gå løs på lokalpolitikere og kjøpe dem og sette dem i direktørstillinger. For å da føre og hjelpe å drive med PR og føre selvfølgelig denne konsesjonssaken gjennom lokalstyret og det lokale demokratiet. Fordi sånne politikere, de vet jo hvem som er hvem som kjenner hvem som mener hva på forhold og så videre. Og det er klart at det er en veldig smart måte, og det er ikke ulovlig heller. Det er ikke ulovlig å ansette en SV-politiker for å få et vindkraftverk gjennom en kommunestyre. Det som er ulovlig, det er jo selvfølgelig å ikke informere om hva som foregår. Og så selvfølgelig er det helt ufantastisk at ikke pressen i større grad stiller spørsmålet «Unnskyld meg, men gjør folk dette gratis? Eller får de betalt for det?» Vi ser akkurat det samme, dette er jo nevnt også når det kommer til Google-senter, hvordan politikere har nå fritt leide til å fremme kapitalistiske økonomiske selskaper, private selskaper, og gjøre deres jobb i offentligheten for å brøyte vei for aksept. Og jeg mener, ja vel, kanskje de gjør det gratis fordi de er stokk dumme. Kanskje de har en kusine som trenger en jobb. Kanskje de får sedler under bordet. Ikke vet jeg. Men altså at ikke flere stiller spørsmål om hvorfor i all verden gjør politikerne dette gratis? Hvorfor gjør politikerne dette? Og svaret er selvfølgelig klimahysteri. Fordi når man kortslutter i huet på klimahysteri, så er man villig til å gjøre hva som helst. Det er vel ikke bare klimahysteri. Det er vel også det at all politikk nå handler om klima, Kent. Det er jo allerede en offentlig-privat samrøre i de overnasjonale organisasjonene som håper å si, representere politikerne overfor folket. Det er jo egentlig sånn jeg ser på det. Man liksom snur helt opp ned på demokratiet, for her har du da interesseorganisasjoner med politikere og private bedrifter som kommer sammen i World Economic Forum, de kommer sammen i disse GOP-møtene, klimagreiene, og de jobber da sammen ovenfra og ned. Det er ikke nedenfra og opp lenger. Og de har jo hatt denne samrøren gående ganske lenge, og det er jo en av de tingene som har satt både medier og politikere i hysteri, ikke sant? Nå må vi sensurere, for vi kan ikke ha sånn at stille sånne spørsmål. Nei. Får de penger? Er det nakenbilder på avveie? Altså, jo, men altså, hvorfor har man ikke stilt de spørsmålene? Nei, det er jo fordi at man ikke har lov til å stille de spørsmålene. Nei, altså offentlig-privat samarbeid, dette er litt interessant, fordi offentlig-privat samarbeid begynte jo på 90-tallet. Og da begynte det, og det er særlig FRP gikk jo i bresjen for dette, for man sa at jo, men skal bygge veier, og da er det greit å drive med et offentlig-privat samarbeid. Og det er ikke noe gærent i at offentlig-private jobber sammen. Det er fint, fordi det er åpenbart at ingen politikere kan kjøre gravemaskin. Jeg lurer på mange på Stortinget som kjører gravemaskin. Ingen. De kan ingenting om noen ting, stort sett. Men problemet er selvfølgelig at hvis man skal begynne med et sånt samarbeid, så må jo skottene bli enda mer vanntette. Da må det opprettes enda flere kontrollinstanser, da må man styrke Økokrim, og så må man ha et skikkelig spotlight ned på det samarbeidet og si «Ålreit, greit, her skal altså offentlige penger og private kapitalinteresser jobbe sammen i et system hvor offentlige penger flyter over til kapitalkrefter». Og da bør man kanskje styrke mistanken, styrke kontrollen, styrke... Men i stedet for så har man systematisk svekket det. Og det er morsomt at du nevner World Economic Forum, for hele poenget til World Economic Forum er at de trenger en ny styringsform av verden. Hvor en politisk elite, en utvalgt elite bestående av politikere... Ikke valgte, nei, en utvalgt elite av kloke mennesker, både fra politikken, men også fra næringslivet, skal gå sammen om å danne og finne ut hva som er best for. Og det er dette som kalles Great Reset. Og dette har ingenting med demokrati å gjøre. Dette er mafiavirksomhet. Men Kent? Ja. Nå har jeg lyst til å gi deg en hjemmelekse. Ja vel. Så når du går hjem fra jobb i dag, så vil jeg at du skal se på de 47 nye tiltakene mot økonomisk kriminalitet, og se om du finner noe om offentlig-privat samarbeid og vindkraft. Jeg vet allerede svaret, det er nei. Det blir heller ikke noen tiltak mot kriminell ukultur fra utlandet, det kan jeg love deg. Kent, vi skulle jo helst hatt en reklamepause her, men i stedet for å ha en reklamepause. Fordi vi vet hvordan det er når du hører reklame, samme lyden, samme reklamen hver gang du går inn det ene ut det andre. Så jeg tar meg et minutt her til å oppfordre dere der hjemme til å bidra til Doc TV ved å vippse til 638941. Alle bidrag hjelper. Vi trenger inntektene hvis vi skal fortsette, og hvis Kent skal fortsette å grave i dette sammensuriet av økonomi, kriminalitet og klima, for det er mye større enn det man tror, og husk også at han har 2 bøker. Har du ikke bestilt det og lest det enda, gå inn på Dokumentforlag.no. Der kan du finne Klima Antiklimaks, og også din oppfølger som heter Et varslet energisjokk, som er kanskje den mest aktuelle boken i dag, og for å si det sånn, den eneste boken som egentlig har gravd i bakgrunnen for energi. Skiftet, altså det grønne skiftet, og det at Norge plutselig fikk vindmøller, for det er helt uforståelig. Norge har aldri hatt bruk for vindkraft, og vi kommer aldri til å få bruk for det heller. Men mye har skjedd, og som sagt, planen strekker seg, og i et varslet energisjokk, som man selvfølgelig får på enhver bokhandel, der trekker jeg linjene tilbake til 1930, hvor NVE var på Berlin-konferansen og sa at vi trenger overføringskabler til Tyskland for å selge strøm vår til utlandet, så vi får høyere priser. Yes, det er godt dokumentert. Så dette har pågått i 100 år. Og de første vindmøllene kom i Norge. De dukket opp i Norge i 1989. Da begynte det så smått å gjøre. Så dette har vært planlagt i 40 år har dette strømkuppet blitt planlagt. Og vel å merke, da skal man merke seg, og det er viktig å merke seg, at I landet hvor det har gått 30 år for å få på plass et røntgensystem som fortsatt ikke fungerer, så tok det altså 2 år å bytte ut samtlige strømmålere i samtlige hus, hytter og bedrifter. 2 år og 10 milliarder kroner. Da kan du se hvor prioriteringene ligger i Norge. Og det er som jeg alltid sier, ikke hør på hva folk sier, følg penger og se på hva de gjør. Det er det viktige. Godt tips, men Kent, det er juni. Og vet du hva det betyr? Det er den måneden. Først fikk de en dag, og så fikk de en uke, og det var ikke nok, og nå har fått en måned, det blir ikke nok. De har egentlig hele året. Du har fått 17. mai også, skal du vite. Ja, det er det. Men faktisk i Grorrudalen så har 100 foreldre skrevet under på at et opprop om at de ikke vil markere Pride i barnehagene. Og det er ikke alle som liker, fordi staten skal trumfe foreldrene uansett. Kent, barnehageansatte skriver nemlig i Utdanningsnytt, som du nå ser på skjermen, de sier følgende: selv om det er slik at barnehagenes arbeid skal skje i forståelse og samarbeid med hjemmet, understreker rammeplanen også at både foreldre og personal må forholde seg til at barnehagen har et samfunnsmandat og verdigrunnlag som det er barnehagens oppgave å forvalte. Videre så skriver de at dette verdigrunnlaget består eksplisitt av verdier som respekt for menneskeverdet, nestekjærlighet, åndsfrihet, likeverd og solidaritet. Når verdien likeverd konkretiseres i rammeplanen, gjøres det gjennom å understreke at barnehagen skal fremme likeverd og likestilling uavhengig av kjønn, funksjonsevne, seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk, etnisitet, kultur, sosial status, språk, religion og livssyn. Og videre spesifiserer planverket at barnehagen skal synliggjøre et mangfold i familieformer og sørge for at alle barn får sin familie speilet i barnehagen. Barnehagen skal altså ikke bare akseptere og tolerere, de skal fremme og synliggjøre et mangfold. Å heise regnbueflagget er en måte å gjøre nettopp dette. Og her kommer det interessante, Kent. De krevende situasjonene oppstår når kulturelle, religiøse, livssynsmessige overbevisninger innebærer en innskrenking av likeverd knyttet til seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Vurderingen er likevel ikke så krevende. Religionsfriheten strekker seg langt, men friheten stopper der den legger begrensninger på andres rettigheter. Har du hørt den før? Har du hørt den før, Kent? Det har vi hørt før. Ja, det er en interessant sak. Bakgrunnen for dette her, det er jo interessant, fordi altså, dette er altså professor Olav Hovedlin, som er ansatt ved barnehagelærerutdanningen ved Oslo Met. Og han går ut som følge av at 100 foreldre i Grorud har sagt at nei, nå har vi fått nok pride. Og Grorud er tilfeldigvis kanskje det mest innvandrertette og islamtette området i Norge, foruten kanskje Drammen. Og det er selvfølgelig at dette her, det er en kollisjon mellom muslimsk livssyn, hvor selvfølgelig dette mangfoldet er verdt å kaste ned fra et tak, og i møte med Pride. Og det er litt interessant, fordi Pride er desperat opptatt av mangfold og forsvarer islam. Men nå går altså islam løs på Pride. Og det er der denne knuta begynner å oppstå. Og professoren, han sier at både foreldre og personale må forholde seg til barnehagen, har et samfunnsmandat og verdigrunnlag som barnehagen oppgave forvalter, sier det sier rammeplanen. Men professoren sier at ja, men vi må jo ha en viss forståelse for folks kultur. Og respekt for kultur. Fordi hele poenget med flerkultur, det er jo at andre skal dyrke sin kultur, og i islamske land så er homofili forbudt. Det er med døden. Det er dødsstraff for. Og det er klart at en del av denne floka med å gjøre et land flerkulturelt, er at man importerer da stammer og stammekultur til Norge, og så skal de få dyrke den helt fritt. Men bare de tingene vi liker. Nettopp. Så altså, denne respekten for kulturer, den gjelder altså ikke når den begynner å kollidere med venstresidens ideologi. Og det er det som gjør så. Og derfor har altså Ragnhild Liard Iversen, Malin Alinsdatter Karlstad, Karen Schønnemann Tove, altså Søvåg og Silje Wold Løve gått ut med dette her og sagt at nei, vet du hva, det er jo sånn at pride skal vi ha. Barnehagen skal altså ikke bare akseptere og tolerere, de skal fremme og synliggjøre mange. Og det er det som gjør meg litt sånn... Jeg kjenner at jeg blir litt olm. Fordi greia er det at det er opp til foreldrene hvordan de oppdrar barna sine. Det er foreldrene som bestemmer jeg bestemmer hva mitt barn skal lære, hva verdigrunnlaget til mitt barn er, hvilken religion de tilhører, hvilket verdigrunnlag de skal ha, hvordan de forholder seg til resten av verden. Men her sier de altså eksplisitt at staten har tatt over den oppgaven. Ja, altså, det gjør de, og det er jo, la oss si det sånn, det er en lang sosialistisk tradisjon. Det er, foreldre vet ikke hva som er best for barna, det er det alltid staten som gjør. Men som du sier, her er det to paradokser. Det første er jo som sagt det at, unnskyld meg, men det er foreldre som bestemmer hva barna skal gjøre, og jeg har 4 barn selv, som jeg har hatt gjennom barnehagen, og... Stort sett så har det gått helt greit, men det har jo vært tilfellet hvor jeg har sagt at, vet du hva, det bestemmer ikke du. Det er det jeg som bestemmer, for jeg er pappa. Du får ikke ha sjokoladepålegg på brødskiva i barnehagen, fordi andre barn blir sjalu. Ja, det bestemmer ikke du, det bestemmer jeg. Sånn er det. Altså, det går faktisk an, og det er klart at man blir enig. Og de fleste som har jobbet i barnehage lenge, de er veldig, hva skal vi si, lydhøre for hva foreldre sier, og det er det som har skjedd oppe på Grorud. Altså, barnehagen har sagt, å det er greit, denne kampen gidder vi ikke ta, vi firer det der flagget og heiser det norsk i stedet, og så lar vi dette passere. Og det finner ikke Pride seg i, fordi det er et angrep på deres makt. For dette er politisk makt det handler om. Det andre som er paradoksalt med dette, og det er at her får vi altså inntrykk fra disse aktivistene at barnehagene tidligere var roboter. Alle var like, det fantes ikke noe mangfold, og alle familiene var like, og det fantes ikke noe homofile, det fantes ikke noe forskjellige familieformer, og alt var helt likt. Og det er løgn. Altså hele forutsetningen deres er løgn. Barnehager har på 80-tallet, 70-tallet, 60-tallet, ja det fantes knapt nok på 60-tallet, barnehager har alltid vært fulle av flerkultur. Familieflerkultur. Det har alltid vært full av innvandrere. Det har alltid vært innvandrere i Norge. Det har alltid vært forskjellige familiekulturer, forskjellige måter å oppdra barna på, og ikke minst, barn er superforskjellige. Så dette her er pjatte og mangfold, og plutselig skal barna ha aksept. Det er bare vås, fordi det har alltid eksistert. Pride innfører ingenting nytt. Ingenting. Det som er nytt er at Pride forlanger at de skal ha makt over det som foregår i barnehagen og det som foregår i hjemmet. Og det er klart at dette er ikke noe stort problem for oss foreldre. Altså daglig så får vi, ikke daglig, men ukentlig får vi barna hjem og hører hva de har lært på skolen, og så avlærer vi dem det. Ja, det vet jeg at skolen har fortalt at det er feil. Sånn at vi foreldre har full kontroll på barna. Og denne kampen man gjør for å tilsidesette foreldrene og overkjøre dem og indoktrinere barna, det går ikke. Fordi foreldre har barna mye, mye mer enn barnehagen har dem. Sånn at jeg er ikke så veldig bekymret for barna og mangfoldet av meninger i samfunnet. Fordi det grepet man ønsker, det grepet Pride ønsker å ta, over barn, og over foreldre, og over det offentlige, det virker ikke. Det er jeg uenig i. Altså, det virker ikke. Nei, de gjør ikke det. Jeg er uenig i det, fordi Pride er ikke bare en organisasjon fri, Kent. De er også på sosiale medier hvor barn er. Det er mange flere som blir smittet av å begynne på hormoner, foreta kjønnsskifte, og så videre, og det er det vi nettopp skal komme tilbake til om et lite øyeblikk, men før vi gjør det så vil jeg bare si det at vi trenger ikke et nytt flagg. Vi har det norske flagget. Det er menneskerettigheter, det er likeverd, det er respekt for hverandre under det norske flagget, nasjonen Norge som vi alle som bor her tilhører. Vi trenger ikke et regnbueflagg, vi har det norske flagget. Ja, så det å heise et flagg, det er jo fra middelalderen, så er jo det å heise flagg, det er jo å si vi har okkupert dere. Nå har vi tatt over. Det er en symbolhandling, og det er ikke tilfeldig at Pride gjør dette. Men man skal huske på at ja, selv om Pride-galskapen brer seg og om seg i samfunnet, så gjør den i veldig liten grad. Dette er en mikrominoritet som overhodet ikke burde hatt noen ting å si over norsk offentlighet. Og de burde ikke ha noen ting å si over flertallet. Og uansett om Pride har fått mye oppmerksomhet, så er det ikke noe som... Altså, folk blir ikke homofile. Det blir ikke flere homofile i samfunnet bare fordi Pride mener at flere burde være homofile. Det er ikke sånn mennesker... Nei, men det er mange barn og unge som kan ødelegge kroppen sin i den forvirrede tiden. Det forekommer, men dette er ikke noe vanlig problem som sprer seg. Det skjer, ja dessverre, og det har økt, ja dessverre, men det er fortsatt... ikke veldig vanlig, altså. Men i Sykepleien.no så skriver altså psykiatrisk sykepleier Katrine Larsen følgende. På TikTok og YouTube florerer det av videoer av kjønnsforvirret ungdom. Disse videoene er med på å skape et glansbilde av det å skifte kjønn, og de oppmuntrer til å stille spørsmål ved vår identitet. Dette har skapt en smitteeffekt som mange med meg mener er usunn. I tillegg er flere redd for å si høyt hva de mener, i fare for å krenke noen og for å være politisk ukorrekt. For vi skal være positive til denne såkalte trenden. Dersom vi ikke er det, blir vi hetset og kalt uetiske og umoralske. Og jeg er ikke alene om å mene dette, og ytringsfriheten skal ikke få kneble noen. Det er ikke bare sosiale medier som romantiserer kjønnsuforien. Læreplanen i norske skoler oppfordrer i dag barn til å sette spørsmålstegn ved hvem de egentlig er. Og Helsedirektoratets nettsider legger også føringer for dette, altså hun kaller det da altså trossystemet. Tjenesten bør i all undervisning bruke et kjønns- og legningsnøytralt språk. Disse kjønnsnøytrale begrepene blir innført allerede på barnetrinnet. Og det er urovekkende at et slikt undervisningsopplegg samt lærebøker fra de største forlagene nå legger til grunn en ny virkelighetsforståelse for hva kjønn egentlig er. Elevene i dagens skole får ikke kunnskap som er faglig forankret, noe som kan være skadelig. Vi vet nå at over halvparten av transpersoner har alvorlige psykiske lidelser, og at 1 av 3 har opplevd seksuelle overgrep i barndommen. Vi vet også at mange unge med kjønnsinkongruens har en diagnose innen autismespekteret, som ofte blir oversett. Og så, Kent, så må vi heller ikke glemme at såkalt kjønnsbekreftende behandling øker sannsynligheten for selvmord med ca. 12-gangeren. Ja. Og der har du et bilde som Foreningen FRI og disse Pride-organisasjonene prøver å male over med å kladde regnbuefortau overalt. Ja, altså, dette er veldig interessant at en sykepleier går ut, og jeg kjenner jo en del sykepleiere. Og det som kjennetegnes ved sykepleiere, som har jobbet en del år i det yrket, det er at de blir realister. De blir ganske... Man blir... Hva skal vi si, når man jobber med det yrket, så nytter det ikke med ideologi lenger, fordi da ser man hva virkeligheten er. Og det er klart at, man går ut i sykepleien med dette her, det er veldig, veldig interessant. For det er egentlig et veldig politisk korrekt, da. Det er... Jeg tror nok det er styrt sånn at man skal prøve å ikke lage, men altså det er helt åpenbart at for sykepleiere flest, de ser jo resultatet av all denne galskapen. De ser hvor det ender opp hen. De får pasientene inn, de får selvmordene på bordet, de får disse plagene. Og det er klart at de ser også at dette ikke virker. De ser at dette ikke virker, og det at hun får lov til å si dette offentlig på denne måten, det viser at sykepleien igjen begynner å bli et fagblad, og er et fagblad hvor man faktisk får fremstille virkeligheten sånn som den er. Og det er et veldig, veldig positivt tegn, fordi jeg tror egentlig at Pride har kommet så langt som det kommer. Jeg tror derfra går det nedover igjen, fordi folk begynner å bli lei. Og vi ser også nå en klar trend på at ungdom som er, særlig gutter i 20-årene, som har liksom vokst opp med dette her, de begynner å få mer enn tusen takk nok. Jeg har en 20 år gammel gutt selv, og han sier, vet du hva, pappa, ingen bryr seg. Vet du hva, de synes det er bare vås, hele greia. Du som bare er 29, Kent. Ja, nei, har du sett? Ja, nei, jeg begynte tidlig. Nå har vi skravla høl i huet på folk i ca. 45 minutter, så vi skal faktisk avslutte. Men jeg hadde på planen egentlig det å vise et litt artig innslag av ei som tar på seg Pride-utstyret og går ut og spør om menn vil donere testiklene sine til fordel for å utrydde giftig maskulinitet. Så hvis du er interessert i å le litt etter dette programmet, så kan du gå til YouTube og søke opp den videoen. Vi kan faktisk legge det inn i kommentarfeltet under saken, så dere kan klikke dere direkte inn. Det er mye enklere. Og med det da, Kent, så... Men du ser på videoen, altså de fleste, når de blir møtt med noen med blått hår og full Pride-gutt, så blir de sånn, ja, jeg kan jo tenke meg å donere min ene testikkel i stedet for å si, are you not? Pun intended. Pun intended. Yes. Kent, tusen takk for i dag, og vi ønsker dere seerne der hjemme en riktig god kveld, og så sier vi på gjensyn.